heter Emma, og du ser på Musikk i redaksjon. Jeg liker best godteri på grunn av jeg liker ikke så godt chips. Hvis jeg ikke har blitt artist, da ville jeg ha vært den beste til å lage slim. Jeg liker best hund på grunn av at de er så søte. Og katter, de bare klore. Jeg liker best å synge foran folk i stedet for å være i studio. Men jeg synes det er fortsatt gøy. Mine favorittfilmer er Grus med meg, Emoji-filmen og Ikke noe mer. Jeg liker best tog. Jeg liker ikke så godt å fly på grunn av når det kommer litt sånn turbulens, da blir det litt sånn... Når jeg ikke holder på med musikk, da leker jeg mest med slim. Min favorittartist er Miley Cyrus.